Vet Aspak, at du slipper sånne gamle synder du heller. I 1995 så var det fylkessammenslåinger som var på dagsorden. Da diskuterte de det faktisk. Og sånn reagerte du da Arbeiderpartiet kom med det uhørte forslag å slå sammen de nordnorske fylkene? Jeg synes det er et ganske årreisende forslag. Altså, hvis jeg ser på min egen landsdel og foreslår de tre nordnorske fylkene til ett, så er det altså 2/3 av Norge i geografisk utstrekning, og det blir ikke en liten effektiv og håndterlig enhet. Ja.